Ok, da skal jeg vise dere hvordan dere laster ned Adobe Photoshop CC 2020, som er den siste versjonen, og det er ikke en oppdatering, men en ny versjon. Så dere åpner Creative Cloud. På Mac så ligger det her oppe, og på PC så må du søke opp Creative Cloud. Og da, når du er inne på Creative Cloud, så kan du gå inn på alle apper. Og da har du Photoshop versjon 2007 antageligvis, som det kanskje står oppdater på. Mens i tillegg så ligger det en Photoshop versjon 21.0 som ligger her. Og da står det sikkert 'installer' på den. Og da vil jeg at du skal installere den. Og den åpner seg da som en egen Photoshop ikon her nede, eller på PC-en din, en eget program. Så det er ikke en oppdatering av CC 2019, men en ny versjon som er 2020. Når du har lastet ned den nyeste versjonen, så kan du avinstallere 2019, fordi at den tar bare plass på maskinen din. Og det du gjør da, er å trykke her ved den som heter versjon 2007, og trykker på 'avinstaller'. Og da får du noen spørsmål om du vil beholde de innstillingene du har hatt, og det er for de færreste av oss viktig å gjøre. Hvis du har noen helt spesifikke innstillinger du har gjort, så tar du var beholder de. Hvis ikke så er det bare å trykke på 'fjern'. Og da jobber maskinen med å avinstallere Photoshop 2019, sånn at du slipper å ha den liggende på maskinen din. Da må du også fjerne den fra dockingstasjonen her nede hvis du har Mac. Så sånn er det.